sitter ikke fast, vet du. Nei. Det er akkurat Skal du holde papir klare. her? Vi får sette opp den på. Hei, Klara. At det skal være så vanskelig. Der, ja. 2, 3. Hei, Klara. Skal du smake på litt mat? Her er det nakekotelett. Vær så god. Dzień dobry. Er det rullemat? Dzień dobry. Spis da! Hvordan smaker den? Jeg har majones i stedet da. Jeg har en brød med majones. Den er bedre, vet du. Ja, du liker majones. Sånn, jeg tar den, jeg. Så kan du ta den, vet du. Sånn. Vær så god. Dzień dobry. Vær så god. Har du kresen i dag nå? Det var rullemat, det. Flink jente. Bonden sitter ikke fast, vet du. Nei. Det er akkurat Skal du holde papir klare. her? Vi får sette opp den på. Hei, Klara. At det skal være så vanskelig. Der, ja. 2, 3. Flink jente. Hei, Klara. Hei, har du sett grillen? Nå er du nærme grillen. Skal vi grille deg, Klara? Nå er du nærme grillen. Klara. Nei, vi skal ikke grille jenta vår. Nei, Ikke enda, i hvert fall. for gammel og seig. Det må bli ragu. Ragu. Tryggkokt ragu. Ja. Hei, Klara. Hallo. Du er en fan? Vær så god, Klara. Rulle. Da ligger pasienten vår. Ja, nå jenta si ved siden av han. Og bare til nå. Han er skikkelig slakk. Han er det brokkete papagøya vår. Hei, Klara. Hallo. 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 1, 2, 3. 1, 2, 3. 3. Ok. Nå er jeg i denne modusen.
Vær så god, Clara. Kvinnebrød. Å, så trolse gutten. Vær så god. Å, Nelly. Vær så god. God påske alle sammen. God påske. Så Klara kjører bil. Klara skal hjem. Klara skal hjem. Hei, Clara. Skal du hjem? Clara skal kjøre Defender. Å, så flink jente. Skal vi gå. Ja. Ha det, Clara. Ses hjemme. Ha det. Det har ikke vært Clara. Det er Klara. Hei, Clara. En papagøye som kjører bil. Kjørt i terrenget. Ja. Der.